syns det var veldig gøy å ro. Ja, jeg syns også det var veldig gøy å ro. Ja, jeg syns også det, men jeg syns også det å kaste sånn som livbøye. Det var også veldig gøy. Det kuleste jeg har gjort i dag er sikkerheten for sjøen og båter. Det morsomste jeg har gjort i dag er vel å slukke brann. Kom hjem til da. Det jeg har gjort i dag, det er å bruke VR-briller, for det synes jeg var veldig gøy. Jeg har lært litt om hvordan vester og hva slags vester det er, og hva slags typer det er.